to this office space. Game board. Oh. Hi. Hello. Nonsense. Nonsense. Yeah. Okay. Nonsense. Well, nonsense. Nonsense. So come in the waiting room and we'll put you on the list. Nonsense. Also quite stupid. What is time? Does time exist? It's time. Does time? Time is everything we got. Time is what we don't have, and at least we are running out of time. I guess. Kinda. It's all the same, really. 1 minute is a minute. But it feels different. It feels odd. Time is odd. Existence is odd. The time we exist is odd. Yeah. But existence. What is that? I mean, I går, for example. Ska jag gå ut på tur? Men jag har mest inte hört sitt lant där och gör det. Plötsligt så har jag gått in igen. Och där satt du. Som alltid. Och prejka. Som alltid. Nonstop. Som alltid. Då har jag inte sett snuff på dörren en gång. Jag har aldrig förstått vad du har sagt. Hvor rik jeg, hva du gjorde når du var liten, hva du drømte. Og du liker rød og grønn. Jeg for eksempel synes at grønn en veldig fin farge. Sikkert bare kan si hva som helst det da, uten at du vil forstå det. Jeg kan si at du dum, naiv og stygg. Kanskje du kan lese tankene mine, og du ser hva jeg tenker, og jeg tenker på engelsk, og du bestemmer deg for å drepe meg. Du, ikke gjør det! Du ikke dum, naiv eller stygg. Ok? Ja, ok. Noen ganger tenker jeg for mye, men som regel tenker jeg ikke det helt tatt. Derfor så jeg ikke ofte. Jeg føler meg litt rar. Rar. Hva rimer på rar? Par i spar som
rar. Og noen ganger så forandrer ansiktet mitt seg. Kanskje jeg flere personer samtidig. 1, 2, 3, 4. Rekk opp hånda disse, 2, 3, 4. Jeg mener, i går for eksempel, nå skulle jeg gå ut en tur, men halvveis ut døra, så glemte jeg å gjøre det. Hva gjør du? Er ikke sist? Nei. Ja. Nei. Ja! Nei! Nonsense.